Det å bake en hel fisk i stekeovn er en veldig enkel og lettvint måte å lage seg en god fiskemiddag på. Alt du må gjøre er å pakke fisken inn i aluminiumsfolie sammen med krydder og gode urter. Her har jeg en fin ørret på godt vel 3 kg som jeg skal bake i ovn med basilikum, dill, persille, hvitløk, sitron og lime. Og så skal jeg servere den sammen med noe som heter perlespelt og en hjemmelagd hollandésaus. Jeg starter med å legge et dobbeltlag med aluminiumsfolie i ei langpanne. Så legger jeg på ei seng av krydderurter oppå her nå. Og så smuldrer jeg feddene oppå her. Da får jeg løs smaken, og så har det ingenting å si om det er en skall der. Vi skal ikke ete dette her allikevel. Sammen med krydderurtene så skal jeg ha lime og sitron. Og for å få en best mulig smak ut av dem, så tar jeg og steker dem i stekepanna i noen minutter først, til at de blir gyllenbrune. Da vil de karamellisere seg, og smaken trekker mye mer ut av dem. Og da vil den smaken gå enda fortere inn i fiskekjøttet. Strør jeg litt salt og pepper oppå her nå, og så begynner jeg herrene å bli ferdige. Fordeler en del av skivene oppå krydderurtene her. Før jeg legger ørreten oppå urtene, så skal jeg ta og klippe av finnene, og så skal jeg skjære snitt i fisken. Så for at fisken skal bli jevnt stekt, så skjærer jeg snitt ned i fiskekjøttet med ca. 2,5-3 cm opprom. Sånn. Snur jeg fisken og gjør det på andre sida. Fisk krever ganske mye salt for å få smak, sånn at jeg tar og salter den godt på oppsida her, sånn. Og peprer. Gnir jeg det litt inn. At det kommer godt inn i fiskekjøttet. Og salte godt inn i fisken her. Og pepre. Og så legger jeg i noen av sitronskivene som jeg stekte i stad. Og limeskivene. Så lemper jeg fisken over oppå urtesenga her nå. Og så fordeler jeg resten av sitron- og limeskivene oppå her. Laurbærblad. Hvitløk og restene av krydderurtene. Så bare pakker jeg aluminiumsfolien sammen. Så lar jeg det være ei luftlomme igjen på toppen av fisken. Og så setter jeg det i stekeovn på 200 grader. Og med den store fisken her, så må jeg nok ha en 45-50 minutter. Nå skal jeg vise en veldig fin måte å lage fine serveringsstykker av den ørreten. Bruker skjea her, og så fjerner jeg skinnet sånn. Langs her så går det ei stripe. Tar jeg og stikker skjea ned her. Nå løsner fisken fra beinet. Tar jeg stekespaden. Sånn. Og så serverer jeg den med perlespelt. Så tar vi ei god ause med hollandésaus over her nå. Det tror jeg blir mat som smaker veldig godt.